Har du lyst til å se hvordan du kan oppdatere dine PowerPoint-prestasjoner med noe som heter Adaptiv Bakgrunn? Kanskje du lurer på hva det er? Følg med her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dag skal du få se hvordan du kan lage en adaptiv bakgrunn I PowerPoint. En adaptiv bakgrunn betyr at du tar fargene fra et bilde du har I sliden og overfører det til bakgrunnsbildet slik at de samme fargene går igjen. Resultatet blir en stilig presentasjon som du sikkert kan imponere både kunder og kollegaer med. Og det beste av alt, det veldig enkelt å få til. Bare se her. Du kan starte med å åpne PowerPoint, og her ser du at jeg har laget et litet bilde på forhånd av en seilbåt. For å lage en adaptiv bakgrunn, så går jeg inn på Formater bakgrunn. Det kan du gjøre bare ved høyreklikker her og velge Formater bakgrunn. Du velger Gradert fyll, og da kan du se at her har du fire graderingsstopp. Vi kan starte med den øverste, velge Farge og Pipette. Og starter da med å velge skyene her, sånn. Velger neste stopp. Sånn her, kan vi velge litt av det røde her, sånn. Og neste stopp. Og litt av vannet her. Og helt til slutt, siste delen av det verke vannet. Og som du ser nå, så har du nå fått samme farger I bakgrunnen som går igjen på det du har I bildet. Og her kan du se et annet eksempel. Det var alt vi hadde for I dag. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I en annen video.